bronsen i går på 134 meter. 121 i dag. Ja, det kan og bør være ledelse for finnen. Endelig har finnene noe å juble for når det gjelder hoppsporten her i landet. Ja da, det var ikke noe tilfellighet at nå var over 130 i går, 126 i dag. 126 meter på finnen. Så at han har minus 9 i oppdrift eller i vind der. Det betyr at det er bra forhold ned i bakken, så for de som hopper ordentlig godt, de skal kunne fly helt ned. Får altså minus 17 da i trekk. Og jubel for ledelsen på 108,3 poeng. Unnskyld, det ble rettet til 106,3.